Vyrde veteraner og innbyggere i Etne kommune. Gratulerer med dagen. I dag er det både frigjøringsdag og veteranenes dag. Minnesmarkeringen av 8. mai blir i år en mindre digital markering, men med blommer og taler for både varaordføreren og ordføreren. Det er viktig for oss å minnes denne helt spesielle dagen. Frigjøringsdagen må aldri bli glemt. For 80 år siden så skjedde det noe dramatisk i landet. Angrepet på Norge den 9. april 1940 var et helt spesielt øyeblikk i norsk historie. Dette var første gang siden 1814 at Norge var i krig. Etter harde kamper måtte kongen og regjeringen flykte til England, og dette ble starten på 5 lange og vonde okkupasjonsår. Dette var 5 år så det norske folk fikk oppleve hvordan det er å leve i frykt, og hva det vil si å miste sitt eget land. Fridommen som i dag held oppe som noe av det mest dyrebare vi har, var noe av det som ble tatt vekk fra oss. Det er et kjent sitat som lyder sånn: han som ikke har lært av sin historie, er dømt til å gjenta den. Det er viktig at vi tar lærdom av hendelsesforløpet som leder fram til krigens utbrudd. Vi må følge med i vår tid, og se etter de kjente tegnene. Nazistenes vei til makten var gjennom polarisering av samfunnet, avgrensinger i rettighetene og media sin ytringsfridom. De fjernet også politiske motstandere og diskrediterte andre meningsbærere i samfunnet ellers. Vi må følge med i vår tid og se etter de tegnene som vi har sett før, og ha mot og vilje til å stå imot. Etne kommune vil markere denne minnesteinen som står bak meg her, som ble reist av det norske luftforsvaret og innbyggerne i Skånevik den 8. mai 1965. Bautaen er reist til minne om flystyrten i Skåneviksfjorden den 29. januar 1945, og som kostet et av mange menneskeliv som ellers gikk tapt under krigen. Men i dag er òg en dag for feiring og takknemlighet. I dag er det nøyaktig 75 år siden freden kom tilbake, og vi vil med denne markeringen hedre norske veteraner fra 2. verdenskrig helt fram til dagens internasjonale operasjoner. Helt siden 1945 har over 100 000 nordmenn deltatt i nesten 100 internasjonale operasjoner. Tenk det! Takk til alle som har gjort en innsats for landet vårt med det norske flagget på sine skuldre. Dere er alle våre veteraner. Men fred og fridom kommer ikke gratis. Den har vi kjempet hardt for å få, og den skal vi holde godt fast på for å ikke miste. Vær stolt over flagget vårt. Jeg vil lese opp noe som stod skrevet i dagboken til ei Lovise Halvorsen, som hørte til Høylandsbygd i gamle Skånevik kommune den 7. og 8. mai 1945. Teksten har fanget både tanker og inntrykk disse viktige dagene. 7. mai 1945. Fint vær. Vi har sett poteter. Om kvelden 7. mai fikk vi høre at krigen var slutt. Alle flagga. De som kunne fløyte og skyte, gjorde det. Kirkeklokkene ringte. Vi er ikke helt sikre på at det er sant at freden er kommet. Mandagen har vært stor. Neste dag skrev hun, 8. mai 1945. Olav Halvorsen for til Skånevik etter den radioen vi hadde levert inn. Vi får ikke til å gjøre så mye disse dagene. Alt er nytt med freden. Alle skal feste og feire. Etne kommune ønsker deg og din familie en riktig flott feiring. Takk for oss.